I flere år har han vært på jakt etter FRP-koden. En måned før han går av som partisekretær, har Martin Kolberg kanskje endelig knekt koden. Det er radikal islam, som jo er en antidemokratisk ideologi. Det er en form av ekstremisme på alle måter, som er kvinneundertrykkende, som er antidemokratisk, som sagt, og som er voldsoppofferende. Og det er klart at det hører ikke hjemme i Norge på noe sett og vis, og det vil vi bekjempe. Samme dag som Arbeiderpartiet faller 4 prosentpoeng, og Fremskrittspartiet går fram 8,5 prosentpoeng på NRKs partibarometer, sier Kolberg han har stor forståelse for folks bekymring for islamisering. Arbeiderpartiet vil altså ivareta det store flertallets interesser, samtidig som vi vil være krystallklare på, selvfølgelig, at norsk lov skal gjelde, og at alle ekstremistiske grupper, de har ikke noe plass i det norske samfunnet. Bekymringen blant folk handler ikke bare om islam, men om innvandringen generelt, erkjenner Kolberg. Det er jo en stor utfordring å håndtere alle disse. Og en utfordring som jo er åpenbar og, jeg håper å si, praktisk karakter, da, for å bruke sånt uttrykk, det er jo å få sendt ut igjen de som ikke får opphold i Norge. I dag slamret Stortinget døra igjen for såkalte henteekteskap. Norge får dermed Europas nest strengeste lovgivning på dette området. Dette viser hvordan Arbeiderpartiet nå strammer inn innvandringspolitikken, sier partisekretæren. Og det er helt nødvendig å gjøre dette, for vi ser jo at dette blir misbrukt. Kolberg mener det ikke er vanskelig å høre forskjell på Arbeiderpartiet og FRP i innvandrings- og integreringspolitikken. Fordi vi er for et flerkulturelt samfunn, og vi sier at innvandring er både nyttig og nødvendig for Norge. Men vi er tydelige på alle de sider ved dette som altså jeg vil kalle for ekstremisme. Og det er først og fremst det velgerne er opptatt av, og jeg tror de forstår dette når de hører hva jeg nå sier. Kyrin Afkim, hva vil du si er utspillet fra Kolberg etter resultatet av at Arbeiderpartiet nå har knukket FRP-koden? De prøver å knekke en av mange koder. FRP var store i sommer uten at man hadde debatt om islamisering. Men klart, dette er et forsvarsposisjon, og man prøver å forsvare seg mot denne veksten FRP har nettopp når dette temaet er diskutert. Og vi kan ikke lese Martin Kolberg på en annen måte enn at han nå prøver å spise seg inn på en del av den politikken som FRP vokser på. Men det er ikke overraskende at et politisk parti er mot antidemokratiske ideologier. Kolberg sier at velgerne vil se forskjell på de to partienes politikk. Vil de det? Jeg tror de vil se det, fordi det er forskjellig klangbunn når de forskjellige partiene prater. Siv Jensen og FRP har på mange måter rykket mot innvandring og mot integreringspolitikken i lang tid, mens Arbeiderpartiet har stått for det bestående. Men det her viser at FRP har en stor påvirkningskraft indirekte på den politikken som føres i Norge. Nå har vi over tid fått en strengere asylpolitikk. Nå ser vi også at de påvirker selve integreringspolitikken. Varsler dette en valgkamp der innvandringsspørsmål kommer til å stå i fokus? Jeg tror Fremskrittspartiet vil gjøre det meste for å få det til å stå i fokus, fordi de tjener på det. Og de andre partiene vil prøve å nøytralisere det så godt som mulig. Men nå kaster jo Arbeiderpartiet seg på. De kaster seg på, men de prøver å gjøre det i forsvar. De kommer aldri til å fremme saken helt selv. Men kampen om nå kommer til å stå om hvem som får de sakene de har lyst til å diskutere på agendaen. Og Arbeiderpartiet, de har lyst til å diskutere finanskrisen. FRP prøver å komme unna finanskrisen så godt som mulig og diskutere alt annet. Martin Kolbergs utspill i dag får frem smilet hos FRP-formann Siv Jensen. Jeg synes det er veldig bra, at Martin Kolberg er enig med Fremskrittspartiet. Men jeg er redd for at dette er et dårlig forsøk på dobbeltkommunikasjon fra Arbeiderpartiets side. For det hadde vært et sterkere signal hvis dette kom fra Jens Stoltenberg og regjeringen, som har ansvaret for hva slags politikk som føres i praksis. Fremskrittspartiet går gjerne i tospann med Arbeiderpartiet for å bekjempe radikal islam. Det hadde vært veldig bra, fordi vi skal ta dette på alvor, rett og slett fordi det er alt for mange, særlig kvinner, men også barn, som lider helt unødvendig under denne form for undertrykkelse. Men Jensen vil ikke gå med på at Kolberg har knekt FRP-koden. Fremskrittspartiet er et stort og ansvarlig parti som fører en debatt på folks premisser, og det har vi altså tenkt å fortsette med. Hvis det er FRP-koden, ja vel, så er det fint. Det aller viktigste er at vi får resultater fra politikken, og det gjenstår altså at Arbeiderpartiet støtter Fremskrittspartiets forslag.